Oui, il y a vraiment des sur ce Kut, selam. Buranın. Yarın bayram. Er det på utsiden, tror du? Ja, han er nede. Faen. Litt usikker, Magnus, men kan han nede traff deg? Det var ikke meningen. Nei, han lever. Nei, han er der. Hvem er som løper inn fra nordsiden nå? Sirklatt. Hoppa av sirklatt. Sirklatt sammen. Jeg ligger nede på like hans, så jeg sirkler ikke. Sirklatt. Jeg håper å skyte ham. Bra, jeg er her. Jeg fikk tundra i hvert fall. Bra.